Småklein. Dette er filmet i bilen, altså. Hei, og velkommen til min YouTube-kanal. Akkurat nå så står jeg og venter på Elin. Nå kommer hun. I t-skjorte. Og jeg har på meg flis. Kjære Elin. Her er Elin. Hallo. Ja, det er veldig lenge siden det har vært noe vlogg fra meg. Jeg vet ikke om du har vlogget noe. Det er lenge siden nå. Jeg har jo ikke hatt Sunniva siden mars 2020. Jeg satt hun ut på Helfort til Linnea. Og beklager for stemmen min. Det er ikke korona. Jeg har testet meg. Men Sunniva er kort fortalt halvt. Og har vært det hvor lenge nå? Halvt år. Et halvt år i hvert fall. Og ikke blitt ridd. Egentlig basically siden det. Mm. Utenom at hun skrittet noen dager før hun var halvt igjen, for hun var egentlig friskmeldt. Den finner egentlig ingen årsak forløpig. Så liksom forklarer det. Så nå skal vi til stallen, for nå skal vi fortsette utredningen. Og så kan vi snakke mer om det senere, for vi må bare komme oss av gårde. Hei, Uriel. Kommer du for å få litt kos? Ja, dyrlegen holder på å ta ultralyd av begge frambeina nå. Så vi gikk for å kose litt med urelements, for dyrlegen trenger fred og ro. Mens han undersøker, og det er ikke alltid så lett med en toåring. Så jeg får heller snakke med veterinæren når han er ferdig med den undersøkelsen. Syk hest eller dårlig hest, det er skadet hest. Det er ikke noe gøy. Jeg har prøvd å spille inn denne videoen her utrolig mange ganger. Men nå bare gjør jeg det. Og så får det bare være. Det trenger ikke å være så perfekt. Selv om jeg står her med en sovende baby. Det føltes plutselig veldig feil å konsentrere seg om noe vlogg i går. Så det la jeg fort vekk. Veterinæren undersøkte Sunniva. Og så ekstra nøye på gaffelbåndet. Bjerke mistenkte jo gaffelbåndskade og anbefalte en ny ultralyd der. Det er jo forskjell på kronisk og akutt gaffelbåndskade. Og dette her er da kronisk. Jeg har lovet meg selv å ikke gråte når jeg skal spille inn denne videoen her. Så jeg har gått et par dager nå og prøvd å gråte meg litt ferdig. Men det er fortsatt like følsomt og det får bare bli som det blir. Vi har ikke fått noe direkte, hva skal jeg si, 100% prognose, annet enn at det mest sannsynlig er en dårlig prognose. At hun i beste fall kan være turhest. At hun kommer ikke til å kunne. At hun ikke kommer til å kunne hoppe igjen. Med sannsynlig ikke dressur heller. Det blir veldig følsomt for meg å snakke om, fordi hun er bare 13 år, og Sunniva synes det er veldig gøy å hoppe. Hun trives med å bli brukt. Det er en hest som fort skjeder seg, og ja, jeg spiller bare om igjen opp i hodet mitt hvordan det føles
Bare sett det mot et hinder med hun. Og nå har jeg... Nå kommer jeg aldri til å oppleve det igjen. Nå er den sjansen bare borte. Og den er veldig tung å svelge. Jeg var jo veldig lenge i håp om, før alt dette her skjedde, at Sunniva skulle få være hos Linnea. Og da hadde jeg hatt muligheten til å kanskje hjelpe til en gang iblant. Kanskje få tatt en ridetime her og der, men at det at hun var Linnea sin. Fordi at jeg ikke kom til å ha like mulighet til å være like aktiv med henne som Linnea kunne. Og alt rundt. Men selvfølgelig, nå er det jo en helt annen vei å gå. Jeg har fått mange spørsmål etter jeg kom ut med nyheten på Instagram. Eller ja, den dårlige nyheten på Instagram. Jeg har fått mange spørsmål om jeg kommer til å selge Sunniva, eller hva jeg velger å gjøre. Og det er jo på dette tidspunktet ikke sikkert at hun kan være turhest en gang. Og det er nok derfor jeg også er veldig lei meg, fordi at jeg vet at nå kommer jeg til å gå og håpe i lang, lang, lang tid, og jeg er så redd for at hun ikke kommer til å bli bra nok til det heller. Jeg må bare prøve å samle det litt. Uansett, så er gaffelbåndskader noe som krever utrolig mye tid. Hun har jo stått nå i... straks 7 måneder. Og veterinæren nevnte at det enda så ser han for seg 4 til 6 måneder fri videre. Og så skal han konferere med Bjerke om vi kan gi noe tilleggsbehandling. Eller om det holder med bare fri. Og så kommer nok veterinæren til å kunne ta en sjekk etter denne tidsperioden for å se om hun er klar til å prøve med sakte, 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 sakte opptrening. Og utifra de opplysningene som jeg har, hun er ikke i smerter. Hun kan få lov til å være ute. Hun kan stå på beite i sommer, og da går jo flere måneder av denne her tids... Hva skal jeg si? Og denne friperioden hennes hun skal ha nå. Så har jeg valgt å beholde Sunniva. Før så var jeg jo litt sånn... Enten så skal jeg ha hest for å kunne ri, fordi jeg elsker jo å ri både dressur og sprang. Og jeg hadde aldri, aldri sett for meg at jeg skal ha hest for kun å ri på tur. Altså, misforstå meg rett, det er fantastisk å ri på tur, og det, i hvert fall med Sunniva, hun er jo en veldig fin hest å ri på tur med. Men jeg har jo alltid elsket treningsbiten med dressur og sprang også. Jeg hadde aldri sett for meg at jeg ville ha test for kun tur. Men det er Sunniva, og Sunniva er et familiemedlem som jeg aldri kunne solgt til noen jeg ikke kjente, med restriksjoner. For at hun ikke skal bli skadet da, på nytt, eller at hun har en underliggende skade som kan dukke opp hvis ikke hun blir behandlet rett, eller ja. Og den sjansen vil ikke jeg ta, å selge henne til noen som
Og så man vet aldri hvilket hjem de kommer til, og havner hun i feil hender, så ender hun opp med smerter og ting som er mye verre. Så Sunniva blir hos meg. Mange har spurt om jeg kommer til å kjøpe en hest til da. Og det har jeg ikke råd til. Jeg har bare råd til én hest. Og da blir det ikke noen ny hest. Så lenge jeg har Sunniva. Så langsiktig nå så tenker jeg at hun skal få stå på beite. Forhåpentligvis med noen hester hun kan ha det fint med. Og forhåpentligvis så kan hun i hvert fall være turhest. Og blir hun da friskmeldt etter sommerbeite, så ser jeg for meg, det er ikke noe garantert, altså kanskje jeg blir, men jeg har da ikke så mye bruk for ridebane og ridehus og sånne ting. Og Gunnerud er et fantastisk sted å stå, og et supert sted for hestene, og Sunniva elsker å være der. Men det er en lang reisevei for meg. Så jeg har tenkt å se om det er eventuelt et litt mindre sted, så hun kan få en litt mindre stall med masse, masse utetid i nærheten her, som lille snuppa kan stå på. Og da blir hun en familiehest, en kosehest og en turhest som skal få masse stell, masse kos, masse gulrøtter og epler av barna, er jeg sikker på. Og det er det som er litt fint oppi dette hele her, med at jeg kan finne litt roen med det, så lenge hun kan være lykkelig med oss og ha et fint hesteliv. Det er kjempegøy for ungene. Nå er jo hun enda veldig liten, men Lukas har jo superutbytte av å være i stallen. Og jeg tenker at det kan bli en sånn koselig familiegreie å reise og stelle og holde på litt med henne. Og så ja, må jeg bare krysse alt jeg har på at det er det utfallet som skjer, og at dersom hun ikke skulle tåle å ri på tur en gang, så ser ting enda mer mørkt ut. Det er i hvert fall foreløpig tanke. Nå skal jeg da ta over Sunniva igjen fra 1. mai, regner jeg med at det blir. Og da får jeg jo også laget litt mer vlogger. Så jeg kommer til å være ganske mye mer aktiv igjen her. På YouTube kommer jeg til å prøve, i hvert fall, og så få til å være aktiv. Og Instagrammen kommer jeg til å fortsette å oppdatere på og bruke mye hyppigere enn det jeg har gjort. Jeg vurderer også å åpne opp en Snap, som er bare meg og Sunniva. Men jeg er litt usikker om jeg skal ha en Snap-konto for Sunniva, eller om vi skal heller bare legge ut alt på story på Instagram. Så gjerne kom med deres tanker, hva dere ønsker, i kommentarfeltet. Da får dere følt med på hverdagen vår også, og ikke bare en YouTube-video i ny og ne. Og så vil jeg i samme slengen si det at altså jeg må bare si tusen takk for alle kommentarer og alle meldinger. Jeg tar det ikke som spam i det hele tatt. Jeg synes det er veldig gøy når folk har engasjert seg og brydd seg såpass om oss at vi har fått spørsmål om hva som skjer, hvor det blir av oss. Og det varmer
det varmer veldig å få alle disse meldingene. I tillegg så vil jeg si tusen takk for alle fine ord jeg har fått etter at jeg har kommet ut med dette her om Sunniva på Instagram. Jeg setter så pris på det, og det er sånn det er i hestelivet. Det går opp og ned, og ting er uforutsigbart. Hester får skader, og noen får verre skader enn andre. Og det er et veldig trist utfall, men det kunne vært enda verre enn dette også. Jeg kunne mistet henne for godt. Så jeg prøver å holde motet oppe, og så får jeg litt utbrudd her og der. Men for meg, som på en måte ikke har noen høye ambisjoner, jeg konkurrerer jo ikke noe, og sånne ting, så føles det bare helt feil å bare skippe problemet vekk, liksom. Problemet. Ja. Så sånn er jeg stået. Jeg håper at dere har lyst til å følge med videre, selv om det kommer til å bli et helt annet hesteinnhold enn det tidligere har vært. Det kommer jo ikke til å bli så mye bortetreninger lenger og sånne ting. Men uansett så kommer det til å bli sikkert veldig mange fine, koselige videoer uansett. Så ja, har dere ideer om hva dere ønsker flere vlogger av, eller whatsoever, så bare skriv det også i kommentarfeltet. Hadde jeg satt kjempepris på. Jeg leser og tar alle ideer som jeg synes virker spennende, og prøver å få gjort noe med det da. Så tusen takk til den som har sett på, og vi vlogges, kanskje snappes. Ja. Det er ikke det siste dere ser av oss nå, så... Hadi.